Jag ser fan ingen. Jag har fått tolls igen så. Ja, jeg har to rifter, så kan man gå på et egentlig. Ja, men jo, ja. Men er det ikke litt mer høyt på... Der ville jeg kanskje spådd, da. Ja, det poppet min. Har du du også? Ja. Jeg poppet jo da, så kan vi spare høyringen til våre... Oh, her er det hvertfall på, ja, ser du. Det er en fight nede i deg, ja. Det er folk nede der. Klar? En, to, tre. Det er sant, det er sant, det er sant. Det er to, da. Det er to, for faen. Jeg så ikke noen hjemme. Har du noen i? Ja, mine, mine. Du har fått to stykk. Venstre, digg til venstre. De står der nede. Har ikke du rocket launcher eller noe? Jo. Yes, og de er skipene henne. Deilig. Det er bare en der nå, jeg vet ikke hvor noen andre er, men det er greit nok. Kommer folk bak oss? Bak oss, hvor da? Jeg marker den. Kom her da, jeg rifter du. Kom her, kom her. Gjør det her, gjør det her. Takk, hva? Åh, tiden lenger ikke. Nice, nice, nice. Åh, helvete, ja. Den ble vi klinnet på, rett og slett. Kommer team til, ja. Bare klobber bare, jeg må vitt skinn. Er det sombrøy? Det er sombrøy, ja. Hvorfor sitter jeg out, Martin? What the fuck? Itemshoppen må jeg sjekke ut, det er jo jævlig viktig. Nei, her var det ikke mye bra. Nei, jeg har ikke shoppen. Jeg har en helt plass noe, boy. Skal jeg ready up, eller skal jeg vente? Ja, du kommer og tar ready up, så nå gjør jeg det. Det er klart. Da venter jeg, jeg kommer etter nå.
virtual banan. Ja. Okej, okay, Martin. Nå føler jeg litt på tid at du take the step up. Not down, ja. But up. Er det greit, eller? Det var så tok han med begge to, så det er alle tre, da. Nå må du ut sånn der, hvem som helst kills det ditt, det er der du må skille nesten mulig. Ja, jeg tok alle... Jeg bare, gud, det er nok bubble, nok bubble, nok bubble, sier jeg. Fokus oppe.
Faen, er det ikke mulig å finne én LMG? Altså, folk som bruker LMG er jævlig feige, så jeg fucker litt med det, egentlig. Ja. Den fighten du blir til da, hvor du joiner den egentlig? Ja, den må vi joine. Oi, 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 der er win. Oi, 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 Martin, win ikke her. Ut til. Jeg joiner meg uten da. Å, herregud for en fight har vært her. Det er masse folk overalt, men da. Hvor kom du? Vannfokker også. Inn her. Der da, der da. Etter blå. Etter blå, etter blå. Inn her, inn her, inn her. Ja! Martin! Martin! Jeg fikk av meg! Enda flere folk. Eile, de er bots. Det hører du på skuddet. Det hører du på... Nei, jeg hopper på chug. Det hører du på skuddet er bots. Å, herregud, GG! Lagre video.